en Handmaid's Tale-seanse, så her tror jeg vi skal komme litt etterpå og se hva de faktisk sier, om det blir sagt noe. Hva er den serien går ut på? Nei, den går jo ut på et samfunn hvor kvinners reproduksjon er strengt kontrollert og håndtert av staten. Og det jo det som KrF blitt beskyldt for, at vi ønsker å legge begrensninger og kontrollere hvordan kvinnelig reproduksjon skal foregå. Det skjer jo symbolsk sett ved at man strammer inn på abortloven for første gang, litt nok bare med fosterreduksjon, altså. Men også det at man strammer inn på bioteknologiloven er jo også et uttrykk for det. Hva er hensikten med dette? Vi er enkeltpersoner som mener at dette her er så drøyt å ha en familieminister som ikke godtar alle typer familier. Ja, hvordan begrunner du det? Jeg tror vi har meningen at vi skal bare gå litt stille ned først. Ah, okay. Vi skal komme bort etterpå. Okay. Ja, da lar vi demonstrantene få lov til å gjennomføre sin markering her foran Slottsplassen, og vi ser jo det folk fra Kvinnefronten, fra Arbeiderpartiet, fra AUF, fra Fagforbundet, Human-Etisk Forbund, Rød Ungdom, som markerer seg her. Og vi ser jo at det er mange i fremmøte, både kvinner og menn, som markerer sin misnøye da, med den nye regjeringen, og spesielt med Kristelig Folkepartis innslag og deres gjennomslag innenfor abortlovgivningen. Og vi kan gå tilbake oppover mot slottet igjen, Geir. Det er jo alltid så.